Vi prater om å tale til problemet. Ord har makt. Ordspråkene 18:20-21, bare hør etter. Skriv det ned og studer når du kommer hjem. En manns mage blir mettet av frukten av hans munn. Med grøden fra hans lepper blir han mettet. Tror vi på disse tingene? Jeg driver og prater litt om disse tingene her til en kompis som driver med noe sånn, jeg husker ikke hva han kalte det. Han prater om at tunga har en nerve som går til hjertet. Det er interessant. Og for en del år tilbake så kom jeg over en studie i forhold til at det gikk an å tale til vann. Ja, men det er kanskje litt overtro. Ja, men de sjekka, de tok tre beholdere, og så satte de i de forskjellige rom, og så talte de død og fordervelser til det ene glasset, og så var det ganske nøytralt til det andre, og så var det gode ord til det tredje, og så sjekka de molekylene i vannet etterpå, og det var kjempekontrast. Det ene glasset var vakkert, det var flott. Disse molekylene, dette ligger på internett, altså. Og det er ikke noen kristen studie engang, altså, men så var det det som var litt nøytralt, det var greit. Og så var det det som var død og fordervelser, det var bare nesten sånn grumsete molekyler. Molekyler. Og hvis du tenker at kroppen er 70% vann, da, så spørsmålet er om det er noe kraft i de ordene vi har. Ja, men helt seriøst. At faktisk Gud er så smart at det er kraft i de orda. Og Bibelen sier også det at død og liv er i tungens makt. Det står jo i vers 21 i ordspråkene 18. Og de som elsker den skal ete frukten av den, enten død eller liv. Altså det er i tungas makt. Ja, men det da blir sånn bekjennelsesgreier. Vel, det kan det bli. Men kunnskapen om det, det kan også være sånn at vi analyserer eller annullerer miraklene våre i hverdagen ved at vi i ene øyeblikket sier vi det, og i det andre øyeblikket så sier vi at nei, det gikk ikke. Og da er det, hvis vi ikke tror på at ordet har makt, så bryr vi oss ikke. Da sier vi at det roret er ikke så viktig på en båt. Det er det Jakob sier da. Ikke jeg, men Jakob sier det. Men Hebreerbrevet 11:3 sier at ved tro så forstår vi at verden ble formet ved Guds ord. At de ting som vi ser ikke ble til av de synlige tingene. Så det vil si at alt det synlige kommer ut av det usynlige. Er du enig i det? Eller at det sånn er det? Men vi er så trent opp til å bare tro det vi ser. Og kan diskutere med noen til det blir sånn banalt noen ganger. Enkelte kan si at nei, jeg tror ikke hvis jeg ikke får se det. Nei vel, men så tar de opp mobiltelefonen sin og ringer en telefon. Ja vel, hvordan kan du gjøre det hvis du ikke tror på det du ikke ser? Ja, men dette er jo bare et apparat som sender. Hva sender da? Ser du de bølgene det apparatet sender? Ser du frekvenser? Ser du lydbølger? Ser du tankelivet til mennesker? Ja, det kan man gjøre i det åndelige. Men det er klart, her inne så er det jo 1000 signaler. Du må bare rette apparatet. Og i det åndelige så sier Gud at alt er til ut av ingenting. Men i det ingenting så er jo Gud. Så Gud, han var før det der ingenting. Eller han var før det synlige. Og han kommer også til å være igjen når alt det synlige eventuelt blir borte. Så Gud, han er, og han er den som holder alt oppe ved makten av sitt ord, sier også Hebreerbrevet. Og Jakob 3:5, så står det at slik er også tungen et lite lem, men kan likevel tale store ord. Se hvor stor skog en liten ild tenner i brann. Og Josua 1:8, så står det at denne lovboken, og da er det snakk om Guds ord, den skal ikke vike fra din munn. Så det er noe med det å si det med din munn, akkurat som kvinna som sa, bare jeg får røre ved kanten av kappa hans. Akkurat som når jeg lå i senga, så kunne jeg jo bare tenkt og sagt, bikkje, hold kjeft. Nei, jeg reiste meg opp, gikk bort til vinduet og sa med min munn. Den som tror og bekjenner Jesus, blir frelst.
Så det er et eller annet med at tro og tale, det utløser Guds kraft. Så hvis de tenkte at når jeg bekjente Jesu navn, da fikk jeg syns tilgivelse. Det var der vi ble tilgitt. Det står, når du påkaller navnet Jesus, så blir du renset for dine synder. Det sa profeten til Paulus, da han lå der og hadde akkurat fått tilbake synet, så sier han, bli døpt og få dine synder renset i det du påkaller Jesu navn. Så det var et eller annet med å si med sin munn. Orda våre, det har kraft. Romerne 10,8. Ordet er deg nær, i din munn og i ditt hjerte. Det er troens ord som vi forkynner. Jesus selv sier det i Johannes 6,63. De ord jeg taler, det er ånd og liv. De ord jeg taler, det er ånd og liv. Se for deg at ord er som en pil. Og du holder en pil og bue. Så det er opp til deg om du slipper den pila. Noen ganger så er det smart å ikke slippe den pila. Men hold den. Ta den pila til fange. Ta den tanken til fange. For du vet, når vi taler nedsettende om oss selv, så fyrer vi opp under denne vantroslokomotivet som holder ting tilbake. Ja, det blir som vi sier. Jeg synes det nesten er festlig med disse eventyrene, vet du. Når jeg hører om Per og Pål og Espen Askeladd, så kommer de gående, og så har de maten bak i sekken, de skal ut i skauen og høgge tømmer. Dette er skipet. Så kommer de forbi denne heksa, og står med nesen der i stubben. Har du sett det eventyret? Og så spør denne heksa, og lurer på hva den hadde i sekken. Møkk, sa Per. Og møkk var det. Og så kom Pål og sier akkurat det sammen. Hva har du i sekken? Møkk, sa Pål. Og møkk var det. Og så kommer Askeladden og tar fram maten og gir denne her kjæringa, og så blir det grei på sakene da. Hun bygger jo hele båten for. Så det er et eventyr, men de har jo hentet det fra et eller annet sted. For at i gamle dager så var det ikke et ord, altså det var, et ord var mer enn bare et ord. Så det har gått inflasjon i ord. Det vil si at vi bruker ord om alt, og jo mer man bruker ord, jo liksom man tenker at ja, men det er jo ikke viktig. Vel, kanskje det er viktigere. Så skal man ikke ha frykt. Å, der sa jeg noe feil, liksom. Nei, men det går an å trene seg. Det går an å fange sine egne ord. Jeg sier ikke at det liksom om jeg sier noe negativt, så er ikke dem sagt at jeg tror det automatisk. Hvis du skjønner. Men hvis man sier det igjen og igjen og igjen og igjen, jeg duger ikke. Det blir ingenting av meg. Så skal du ikke se bort ifra at det blir litt smått og dårlig til slutt. Jeg måtte bryte en sånn habit, hva er det liksom? En vane, men også eller mer enn noe som jeg var opplært i. Altså det var faktisk noe som jeg fått med meg hjemmefra. For hjemme hos oss så kjørte vi bare gamle biler. Kun gamle biler. Det var Morriser og gamle folkevogner, og fatteren hadde stadig bilen på verksted. Og så gifta jeg meg med Trude, og faren hennes han var litt sånn finere på det, han skjønner. Han kjørte drosje, og hadde Mercedeser og sånne flotte biler. Og det er liksom det miljøet som vi var fra, liksom, ja, man er så fine på det. Dom. Men du skjønner, det skaper noe når man er i et sånt miljø over tid. Nei, her kjører vi gamle biler. Man sa jo ikke det, men man tørte aldri å strekke tanken dit enn at det går faktisk an å kjøpe en ny bil. Det gikk ikke an. Så jeg vokste opp i det, men så ble jeg kjent med Trude da, og hun liksom, hun er aldri fornøyd liksom. Så strakk jeg meg skikkelig langt en gang, og kjøpte meg en sånn Sierra, den tror jeg ga 75 000 for. Og jeg synes jeg hadde strekt meg skikkelig langt. Det var en fin bil, og fortsatt så var jeg ikke helt fornøyd. Jeg skjønner når jeg kom hjem med en sånn 2CV en gang da, og hadde kjøpt den for 5000 kroner på nesten loppmarked. Jeg synes det var litt artig da, å ha en sånn en gammel jernskjeng da. Men du vet, den gikk jo ikke gjennom første kontrollen en gang, så var den full av rust, så var det bare å kjøre den på høggeren liksom. Så det skjønner jeg. Men i en periode av livet så begynte jeg å forstå at Gud også ønsker at vi skal ha det godt økonomisk. At vi faktisk, vi er kongebarn. Og det her kan man liksom lage til en sånn der, så blir det greia. Det er ikke det jeg er ute etter.
Nei. Men allikevel så er det en attitude, det er en holdning som vi kan bære med oss hvis vi er vant til sykdommen. Ta han der som hadde ligget ved dammen i 38 år, var det han i Johannes 5, mannen ved Betesda-dammen. Jesus kommer bort til ham og spør, vil du bli frisk? Han klarer ikke å si ja, vet du. Bare les Johannes 5. Han klarer ikke å si ja. Vet du hva han sier? Du skjønner det at hver gang den der engelen kommer og rører opp i den damen, så er det alltid noen andre som kommer uti før meg. Og det er ingen som tenker på meg. Og liksom, han var så lost i sin hverdag, i sin sykdom. Og noen blir så familiær med sin sykdom, at de til og med kaller det min sykdom. Men det er ikke din sykdom. Den har blitt kastet på deg. Ja, men jeg har hatt den i 40 år. Eller unnskyld, det var jo ikke meningen å ta deg. Men jeg har hatt den i, ta denne mannen, jeg har hatt den i 38 år. Og jeg husker jeg jobbet sammen med en kar en gang også som liksom, han var nok en sånn person som ja, kanskje sleit litt med avvisning. Og så hadde han vært hos legen, og så hadde legen sagt at han hadde fått en meget sjelden sykdom. Og når han la frem og sa, dette er alvorlig, liksom. Og den het rosen. Den er så sjelden, skjønner du. Det er bare 5 i landet som har den. Så du nesten hørte, han var nesten stolt av det. Tenk at jeg er så heldig. Han ville nok ikke innrømt det, men det nesten lyste ut at nå blir jeg betydningsfull også. Tenk at jeg får lov å ha en sykdom som bare 5 andre i landet har. Nei, men det høres så banalt ut. Men en gang så ba jeg for en dame som ikke kunne høre. Jeg og noen andre, og putta fingrene inn i øret. Hun begynte å høre, vi sjekket ut, og hun hørte. Kommer tilbake uka etter, og da satt inn igjen høreapparatene. For da hadde hun og mannen bestemt det sammen, at det var beste var å sette inn igjen de. Og da sneik jo den dårlige hørselen seg tilbake. Og så kom han frem til forbønn, og når vi skulle be for hun, så får jeg et kunnskapsord, tror jeg da. For at vi skal spørre hun hva hun vil. Hva vil du? Så spørsmålet er, hva vil du? Og så for et dumt spørsmål, tenkte jeg, men allikevel, Jesus spurte jo den spedalske og en som var blind, og hva vil du jeg skal gjøre for deg? Jo, at jeg får synet tilbake. Ja, men Jesus så jo at han var blind, hvorfor trengte han å spørre, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Og du kan bli overrasket av å svare noen ganger. Og det ble jeg også for hun dama her sånn. For når jeg spørte, hva vil du? Og Jørn som skulle be fra, han spørte, hva vil du? Så sier han, jeg vet ikke, jeg sa. Nei, men da må du komme tilbake når du vet hva du vil. Og så gikk jeg og snakket med etterpå, og så spørte jeg, hvorfor vil du ikke bli frisk, liksom? Nei, jeg skjønner det, at jeg er formann i døveforeningen, sier han. Og hvis jeg blir frisk, hva skal de tro da? Og da kan jo ikke jeg være formann i døveforeningen lenger. Og for hun så betydde det ganske mye, sånn sosialt sett, så var det en sånn anerkjennelse for hun. Og det var faktisk viktigere for hun å være formann i døveforeningen enn å bli helbredet og få tilbake hørselen. Dette er, vi kan le av det, men dette har jeg, det er bare sånn det var. Og jeg så også beboere på rehab-senteret vårt som, når man merker troens ånd kom, og vi prekte om troens lov og troens ånd, og skulle til å be for syke, og så skulle vi til å be for noen, så nei, ikke be for meg, ikke be for meg, liksom. Ja, hvorfor ikke det? Nei, jeg skal på sosialkontoret på mandag, liksom. Så hvis jeg blir helbredet, så mister jeg jo støtta mi. Jeg har jo trygd og attføring og sånn. Ja, men helt seriøst. Så det er helt klart at, da kan vi si at vi bor i et veldig godt land, og det er så mye krykker, at det også kan være litt av denne sikringen da. Altså, vil vi virkelig bli friske? Da må du begynne å jobbe igjen. Og det er klart at jeg var i, var det Praha, eller var et av de landene, nei, det var ja, spiller ingen rolle, Latvia nede der. Så kommer det en kompis, var svogeren din, så kommer han her. Han hadde vært ute en tur, og så sier han, du, la oss bli med her, og så må be for en kar som vi begynte å prate med der ute. Og så sier jeg, be selv da, late han. Sier, nei, jeg føler at du skal være med og be. Sier han, ok da, så ble jeg med opp da. Og så sitter en kar der med så svære legger. Og så stakkars deg liksom. Og så satt vi og pratet litt med han, og syntes jo veldig synd på han. Hadde litt dårlig klær og sånn.
Og så begynte han å fortelle at jeg ber for syke, og sånn og sånn og sånn, og lurte på om vi skulle be for han. Men han kvidde seg, han ville ikke at jeg skulle be for han. Så sier jeg, men han ville ikke at jeg skulle be for han. Så sier jeg, nei, ta et råd, nei, da får vi bare gå ned igjen. Og vi satt nede i kjelleren der et sted og spiste. Og så, de ble litt skuffet da, at vi ikke liksom kunne få be for han da, men at, hvis ikke han vil det, så kan ikke jeg tvinge meg på han. Jesus tvinget seg ikke på folk som ikke ville det. Han skjønte at han, mannen med Betesda-damen, ville bli frisk. For han hadde prøvd å komme ut i damen i 38 år. Men han klarte ikke allikevel å svare Jesus at ja, men jeg vil bli frisk. Men så hadde nok Jesus veldig vondt han, sa han. Det er det eneste tilfellet jeg nesten ser at Jesus helbreder noen mot deres vilje. Nei, ikke mot deres vilje, han ville jo bli frisk. For det står at Jesus, han talte og reiste opp, og han løp jo rundt og var kjempeglad. Og løp inn i tempel og fortalte at, ja, hvem var det som helbredet? Nei, jeg vet ikke, det var bare, kom en fyr. For Gud er god. Gud, han elsker både gode og onde, står det. Men denne karen da i Latvia, eller hvor vi var, han sov jo etterpå. Han brukte jo dette her for å skaffe seg sympati da, og egentlig var en tigger. Så det var jo livsgrunnlaget hans for å få inn penger, og for å bruke dette dop. Dessverre. Så hadde jeg helbredet han, så er det klart, da hadde jo han mistet livsgrunnlaget sitt. Så det er ikke alltid bare gitt at folk vil bli friske. Så da har man blitt litt sånn der irritert på disse her sykdommene noen ganger også. Den kraften som kommer da, da skal du vite at det er ikke fra djevelen at du blir sint da. Blir du sint på sykdom, så er det din skapning, din nye skapning, gudemenneske inni deg. Det reagerer, det står at det Jesus, når han gikk rundt, så står det at han fikk inderlig medynk for mennesker. Og det har jeg hatt noen ganger, og så har jeg ikke hatt muligheten til å få be for dem. Det er vondt, skal jeg si deg. Du har så lyst til at de skal bli friske. Så lyst til at det er liksom du går her med den isen, ikke sant? Softisen, så har du guttungen på 2 år som aldri har smakt softis. Og så sier jeg, vil du ikke smake? Nei, jeg liker ikke. Ja, men du har ikke smakt? Ja, men jeg liker ikke. Vil ikke ha. Ja, men smak litt da. Og så tar du litt, har bare lyst til å trykke det inn i trynebånd, ikke sant? Og så blir det hyl og skrik, og så, oi, det var godt. For det vi har er så bra. Hvorfor vil ikke folk ha det? De vet ikke hva de går glipp av. Og jeg hadde et sånt eksempel her for ikke så veldig lenge siden. Jeg var og forkynte et sted. Så fikk jeg et kunnskapsord om at det var noen som hadde vondt et kne. Og så skulle jeg tale, og var helt sikker på at det skulle komme tilbake, men det bare glapp, eller det ble ikke sånn. Og så skulle jeg hjem, så tenkte jeg at jeg stikker innom svigermor og sier hei til hun, for hun bodde der jeg skulle preke. Og det er lenge siden jeg har sett da. Og hun ble kjempeglad for at jeg kom på besøk, 79 år, og hadde ikke sett meg på et år nesten. Og ja, jeg kan ikke bli så lenge siden, men jeg har lyst til å bare si hei og sånn og sånn. Og så setter vi oss ned, og hun hadde jo vondt i kneet. Og begynner å klage på å ta kne, for hun liker jo å danse, hun er ikke noen bekjennende troende, men begynte å klage over dette kneet da. Når hun klager lenge på det, sier hun, du vet jo det, kjære svigermor, jeg driver og ber litt for syk. Kan ikke jeg bare få helbrede det kneet ditt da, sier jeg. Ja, det skulle tise ut liksom. Ja, det skulle det, sier jeg. Og så begynner hun altså å dra samtalen over på noe annet da. Og så har vi pratet løst og fast da, til jeg skal dra, så sier jeg, nå må jeg snart dra. Så jeg, jeg skulle jo ha danset og sånn, vet du, og hun liker jo det, og 79 år og trenger å holde meg i form, men nå klarer jeg ikke å stå på dette beinet. Nei, men se her nå da, så. For jeg hadde så vondt da. La hånda på kne og talte til smerten. Så enkelt. Og det der å gjøre det med blant venner og kjente, det sitter jo litt lenger inne. Jeg driver ikke i tide og utide å presse meg på venner og kjente og naboer og sånn. Det er noe med det å få en invitasjon, men her gir jeg en sånn halvveis invitasjon, opplever jeg da. Be fra, og så sier jeg, nå får du følge meg ut, og så kan du sjekke litt hvordan dette kneet har blitt. Så går vi ut, og så ta bøy litt ekstra på den, og så, ja, men når jeg gjør det, så blir det jo vanligvis litt bedre. Og så, ja, men ikke bortforklare dette nå. Og så be en til, og så vær helbredet i Jesu navn. Så skulle sønnen min besøke av dagen etterpå. Og han driver litt sånn som meg, be for syke og holde på. Og så spurte jeg Jonas hvordan det hadde gått med. Nei, hun hadde vært så sliten etter dansen da. Men hun hadde ikke nevnt et ord om det kneet. Så det at dette blir anvendelig i hverdagen.
Jeg bruker litt de samme historiene, men det er fordi det er ikke lenge siden det har skjedd. Jeg hadde en golfkompis, eller har en golfkompis, som det var den skuldra som han hadde vondt i, og hadde ikke spilt på et halvt år. Og synes jo veldig, var veldig misunnelig på oss da, som kunne dra ut i det fine været og klaske litt golf. Og så hadde jeg så vondt han. Altså Jesus, han fikk inderlig medynk med folk. Det er så godt å kjenne det, at ja, men jeg har så lyst til å hjelpe deg. Fordi at jeg kjenner til troens lov, og så tror jeg at når jeg taler, så skjer det noe. Men hvis jeg ikke taler, så skjer det ikke noe. Men hvis jeg taler, så kan det skje noe. Og så lenge jeg tror på kraften, så lenge jeg vet at det går an å forløse det ved tro, og hva jeg taler. Når man har gjort opp disse her tingene litt, og gjort det noen ganger, fått noen erfaring med det, så tenk, se for deg noe Kristi kropp. Alle begynner å gjøre dette. Da kan det liksom hende at ting begynner å skje også. Kanskje det begynner å bli store mirakler. Kanskje døde begynner å stå opp igjen. Kanskje vi tør, grunnen til at ikke døde står opp som i Norge, er for at vi ber alt for få døde da. Jeg har bare bedt for én død. Ikke sant? En gang. Men klart, hadde jeg bedt for 10 døde, så er jeg helt sikker på at i hvert fall 5 av de ville ha stått opp, hvis omstendighetene hadde ligget til rette. Det tror jeg. Men fordi vi ber for så få, grunnen til at noen blir toppskårere, han der Gretzky i ishockey, vet du hva han sa? Vet du hva hemmeligheten min er? Jeg skyter hele tiden, sånn. Jeg bare skyter. Det er minste mulighet. Toppskårere i fotball, det er de som skyter mest. Og de får flest mål, men hvis du aldri prøver, så fikk du aldri vite om det funket. Så det er bedre heller å prøve og finne ut at ok, jeg får prøve igjen. Kanskje det funket. Og så får man litt sånn blod på tann. Så den kompisen her, han hadde ikke imitert meg, men jeg hadde så vondt han. Så jeg tok sånn lurehelbredelsebånd. Og hvordan gjør man det da? Jo, altså, vi kamerater, vi driver og dunker litt på hverandre, og det er liksom en annen måte å gi hverandre en klem på da. Jentene, de klemmer mer, men vi gutta kan gjøre det vi har. Så jeg bare klasket tennene i skuldra, den vonde skuldra. Så jeg er frisk nå i Jesu navn. Dette var utenfor butikken på Rimi på Holtur. Vær frisk, sa jeg. Ja, sa han. Så han var enig. Det bare datt ut han. Ja, sa han. Vær frisk. Ja, sa han. For når du ber, så si amen, eller la det skje. Han var enig. Og ikke noe mer der og da. Og i løpet av kort tid, så var han med og spilte. Og da ble ikke et nummer ut av at han spilte, men jeg tror det, da går de inn, og så, det er noe med disse folkene der, sånn. Tar vi en liten pause.